pologenser. Skjula tatoveringa har fått fengsel. Mixa endring til osa respekta. Har drukket meir enn heile slekta. Bitcha i passasjersete, Mixa, schweppes med smirre. Vi kjør som svine over fire. Jeg kjører i 250 andre giret. Vi kommer inn i en tunnel, jeg tar fram Kvelerslangen. Jeg tar fram kobrasnikken. Dette en sjelden blikken. Hun skal ta på kynnet med deg. Det ikke noe moko med deg. Du må heller lære å kjenne deg. Vi de groveste på fotoboksen. Du sitter tettere på meg enn Ola-boksen. Stoppa og har 69 ut i skogen. Vi pløyer jorda dypere enn hesteploken. Who's that?